Nå har jeg nettopp testet meg for korona. Jeg tok en hurtigtest og en vanlig test. Nå har jeg fått svar på hurtigtesten. Grunnen til at jeg gjør det er fordi at jeg var i Oslo på 17. mai, og så har jeg hatt litt sår hals en stund. Men jeg pleier å bli for å gjøre det hele tiden, men det er bare lurt å sjekke det i sånn tilfelle. Så jeg sjekker meg heller for mye enn for lite, for å si det sånn. Å, herregud. Og hvis jeg har korona nå? Og så sitter jeg bare og tuller og sier sånn, nei, jeg har ikke korona. Jeg kan ikke ha korona. Jeg har astma. Jeg hadde vel blitt dårlig. Jeg har jo ikke noen feber eller noen ting sånt. Jeg har jo bare, ok, prøve så var det klart. Resultat. Ikke påvist. Åh. Men det er jo en til koronatest, for jeg tok jo nå denne hurtigtesten, og den er mindre presis enn den ordentlige, så jeg skal holde meg hjemme hele dag uansett, til jeg får svar på den andre, som er litt mer presis, det er som tar lang tid å analysere og sånt, eller som pleier å komme på kvelden. Og det her er digg også. Det her er skikkelig digg, fordi, nei, det her er digg. Not corona, håper jeg da. Så yes, da fikk jeg hvertfall svar på hurtigtesten. Det er litt tullet at den er litt mer upresis, fordi hurtigtest pleier man vel å ta hvis det på en måte er, man har symptomer og man lurer på om man kan gå på butikken eller ikke, ikke sant? Eller at man kan gjøre det man skal. Men man blir jo også anbefalt å være hjemme hele dagen, eller til man får svar på den langvarige, den som tar litt lengre tid å analysere. Men i hvert fall, jeg tenker at det har vært digg. Jeg er litt sånn pjusk, eller ikke pjusk, jeg er bare veldig sånn, jeg vet ikke, jeg svetter på natta og sånn. Det kan hende at det er fordi at det er så jævlig varmt ute om dagen, men i hvert fall, jeg skal spise frokost nå, og så kan jeg vise dere, vi kan ha en junkyard haul sammen. Ja, det kan vi. Sånn, da tenkte jeg at vi kunne ha en liten junkyard unboxing i den midten her. En gigantisk pakke. Og jeg tenkte vi bare åpner den nå, sånn at vi kan liksom, hva skal jeg si, få gjort det litt annerledes enn sist, altså kanskje jeg prøver antrekkene på hver gang, og så... Ja, skal vi prøve på det, eller? Jeg kan starte med de tingene som ikke er klare, da. Kan vi ikke bare gjøre det sånn? Først, rabattkoden min, AmalieO20, gir deg 20% avslag hos Junkyard utenomsalgskampanje og deal. Dette synes jeg er litt kult. Ok, jeg har bestilt en sånn her, fordi for det første, jeg har egentlig ikke peiling på hva det er, da. Men jeg synes den var kul, og jeg skal jo flytte, så da trenger jeg litt mer interiørting. Ta-da! Å, herregud, jeg synes det er så fett. Vi har først en liten en sånn, det er sånn Lego-aktig på en måte. En liten en, og den store her. Så jeg tenkte jo at den her skulle på en måte bli, altså bare være interiør. Så ja, den var fin. Man får kjøpt sånne på Junkyard. Et par sko. Jeg elsker Vans, men jeg har ikke hatt Vans på skit lenge. Så nå bestilte jeg meg et par med old school Vans, tror jeg det bare er. Og jeg elsker de her, jeg elsker Vans, og jeg savnet dem. Jeg har ikke hatt Vans siden før rustet jeg meg, så... Yay! Ok, så har jeg bestilt et badetøy, så jeg tenkte vi kunne prøve det på nå! Ta-da! Wow! Det var sykt fint. Herregud, det var sykt fint. Dette er fra Junkyard sitt eget merke. Jeg har de ekstra små, både underdel og overdel. Ja, det er en sånn sykt fin grønnfarge. Og så er det sånn... Åh, nå innleder jeg ikke krøllene som begynner. Det er sånn sports-BH-style. En sportsbue bak her. Og så elsker jeg at trusa er high-waist da. Neste jeg skal prøve er, jeg tar den shortsen her. Ok, så her er en shorts fra Dr. Denim. Og jeg har den i størrelsen 25, så jeg håper den passer. Åh, takk Gud. Åh, herregud. Jeg tror jeg fant drømmeshortsene mine. Åh! Oh my god, sjekk de buksene her, eller shortsene her. Jeg elsker dem. Elsker dem. Er, altså, de perfekte, hva skal jeg kalle det, sånne lange shorts, hva heter det da? Jeg vet liksom ikke helt hva det heter når shortsene er sånn her lange, men jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men jeg elsker det, det er sånn retro, det er digg. Jeg kjenner jeg bare er klar for sommeren, altså, Oslo kommer ta meg liksom. Ok, de her elsker jeg, altså seriøst, jeg elsker de. Ok, en annen topp, jeg skal prøve å ta den på meg. Her er toppen, det er en sånn hvit sånn silketopp som knytes hele veien bak. Denne her, jeg synes den er dritsøt, i hvert fall med krøller. Jeg vet ikke, jeg føler den her hadde vært fin på sommeren, sånn, eller på fest, eller et eller annet, med en eller annen fin kostymebuks, eller et eller annet da. Åh, jeg elsker hyggen på den. Herregud, det er sånn at det er på siden.
Nei, ellers elsker den. Jeg synes den var sykt fin. Den ser i hvert fall sykt fin ut på kamera. Den får, den er fin den også. Ok, bra. Nei, jeg har den i ekstra small, er jeg ganske sikker på. Så kan vi gå over til den buksa her. Den ser sånn her ut. Jeg er veldig spent på å prøve den, for å være helt ærlig. Den er fra Dr. Denim, den her også. Og jeg har den i ekstra small. Så let's just try it on. Ok, her er buksene fra, ja, Dr. Denim. Ser sånn her ut. Jeg synes den er sykt kule. Jeg bare, jeg skulle ønske de kanskje var litt lengre på meg. Altså, de går jo akkurat perfekt. De gjør det. Men jeg bare vet ikke. Jeg synes de ble for stramme. Og jeg ville mer at de skulle være litt baggy på en måte. Men den sitter perfekt i midja. Nei, jeg synes de var veldig fine. Jeg bare, jeg vet ikke hva jeg forventet. De var kanskje litt stivere enn jeg forventet bare. Ok, vi kan prøve en annen topp, og det er den her. Ja, det er en singlet fra Vans, så den er sånn lang singlet. Har den ekstra small? Let's try it on. Ser den singleten her ut? Den går jo selvfølgelig mye lenger ned. Altså, wow! What a 90s look! Den er i hvert fall stram, og så går det selvfølgelig an å brette den opp sånn her da, men det står bare Vans her. Den er rosa. Vet ikke, jeg elsker den, jeg synes den var dritfin. Jeg elsker jo alt som liksom ligner litt på sånn 90s, sånn fatterne. Ja, og ikke samme. Vi går videre til den her. Dette er Junkyard sine Summer Blue Big Bad Baggy Jeans. Favorittbuksene mine er fra Junkyard som regel, om ikke de er fra liksom Zara og sånt. Men de er for egen litt dyrere enn Junkyard sine. Denne her er i ekstra small. Ok, let's just try it on. De ser jo veldig lovende ut. Sånn her ser de ut. Jeg tror det går an å heise litt mer opp, men jeg mener at de skal være baggy. De er veldig baggy. Sykt fine. Den er litt high-waist, men den er ikke sånn at det, liksom, tissen blir liksom... Det er et ganske sånn stort lager med bagginess på rumpa her da. Overforhånd. Åh nei, jeg elsker de buksene her. Perfekt baggy jeans. Vi tar denne. Det er en sånn her. Superkul oversized t-skjorte. Ok, den her likte jeg sykt godt. Og det som er så fint med sånne her, er det at du kan på en måte kneppe de opp litt mer. Ha på deg en fin BH under. Nei, jeg bare elsker sånn her og et par linebukser kanskje. Perfekt på fin sommerkveld. I don't know. Jeg synes det her også er veldig fint og vanlig da, sånn her liksom. Nei, den var dritfin. Ok, neste her har jeg tatt med meg en hettegenser. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg har så mange hettegensere fra før. Åja, det er en cropped hettegenser. I see, ja, men da er det jo greit. Den er fra Local Heroes. Jeg er veldig glad i den merket. De har sjukt digg kosetøy. Altså, I love it. Så, la oss bare teste den på. Å nei, den her elsker jeg. Jeg har ingen cropped hettegensere noe sted. Og det her bare, det går meg liv, ok? Og jeg elsker jo lilla, det er jo favorittfargen min, lilla, lilla all the way, I love it. Det står bare Local Heroes her, og så har den kosestoff, perfekt hvis du har en, ja, en sånn her, high-waisted bukse på. Den treffer perfekt, jeg vet ikke hva det er, jeg bare, åh, nei, det her var perfekt, altså, jeg elsker det her, wow. Men det her er jo ikke det eneste jeg har fra Local Heroes, heller jeg vet, rose, åh, fy faen. Hvorfor må de bygge hver gang jeg skal filme? Det er liksom hver gang. Slutt! Og det skal hjelpe liksom å rope slutt ut av vinduet. Jeg har et rosa kosesett fra Local Heroes, og... Jeg har jo det her i blått fra før, men nå har jeg vasket det så mye at det har blitt litt ekkelt. Da er det vel bare å bestille et nytt. Så jeg har genseren i small. Den ser sånn her ut. Så, buksa har jeg i ekstra small. La oss bare teste det. Ok, jeg angrer litt på at jeg ikke tok joggebuksa også i små, fordi, altså den sitter helt perfekt, og liksom ekstra små er jo den størrelsen jeg skal ha, men jeg lurer på om små hadde liksom sett litt bedre ut, fordi det hadde vært litt mer baggy og litt lengre på beina og sånt, men ellers enn det, supernøyd, altså kolla. Hvor fucking snyggt. Jeg elsker det. Og jeg elsker at det er helt rosa, for jeg elsker rosa ting. Jeg blir jo helt sånn, rosa. Local heroes, it's my heroes. Nei, vet du hva? Det var egentlig det jeg hadde for den her. Eller det jeg har bestilt fra Junkyard nå. Den måten her. Så håper jeg dere likte det. Og vet ikke hva man ikke skal si. Jeg elsker den her, fy faen. Hvertfall, da tenker jeg at vi bare ses egentlig. Når det skjer noe nytt. Nå skal jeg bare se som jeg redigerer. Og så vente på svar på den andre testen min. Yes, da ses vi når det skjer noe egentlig. Da er det altså fredag, og i dag så skal jeg på innspilling på Splay
med jentene. Men nå står jeg i parkeringshuset Saga. Altså, fy faen, det er så dyrt her at det skulle ikke vært lov. Det får bare gå. Så nå skal jeg egentlig bare gå opp til Splay. Jeg er et kvarter for tidlig, men det er jo bare digg. Så da tenker jeg vi bare ses. Joho! I dag er vi på innspilling! Yeah! Yeah, motherfuckers! Oi! Hi guys! Ok, så jeg hadde egentlig, eller jeg filmet bare masse, jeg filmer egentlig bare masse hele tiden hver dag. Eller, masse og masse, det blir litt å dra i. Men jeg filmer i hvert fall en del hver dag da. Jeg fant ut at det jeg filmet da etter Oslo og alt det der greiene der, det passer bedre i neste video, for da blir det flytterelaterte videoer. Så jeg føler at da vil jeg heller putte inn alt det som er flytterelatert i starten av flyttevloggene mine. Derfor avsluttes videoen nå. Det var the surprise of the day. Hvis du likte denne videoen, husk å gi en tommel opp og abonner på kanalen. Det kommer masse flyttevlogger i juni. Gled dere, for det gjør jeg. Å fy faen, det gjør jeg. Så snakkes vi i min neste video. Ha det!